Øm og hoven i ansiktet, Jon Arne Riise kunne i dag fortsatt kjenne kraften av knyttneveslagene fra Jon Carew. Jeg har fått med en liten hevelse der, som dere sikkert ser også, så, men man tåler en trøkk. Her startet bråket på treningen i går kveld. Carew oppsøker Riise og skjeller ham ut for en passning som aldri kom. Du vet hvordan det er når du blir liksom småirritert på folk, så klart du kan si sånne ting som du vil at skal irritere andre. Det var liksom en verbal diskusjon som bare følte at det bygde seg opp etter hvert, og det skjedde som skjedde. Her spytter Riise gjentatte ganger foran beina til Carew, som gir beskjed om at lagkameraten skal få svi etter treningen. Det som du nevnte, den, og det så spyttinga og sånne ting, altså, det gjorde... Det feiler med å reagere sånn med å provosere på den måten. Og i spillerbussen går Carew amok foran sjokkerte medspillere. Det ble tatt slag, og jeg var heldigvis det offeret, og Jon var heldigvis den som gjorde det. Jeg og Jonas skværet opp. Han har bedt om unnskyldning for det han gjorde. Jeg har bedt om unnskyldning for det at jeg provoserer på min måte. Og vi har pratet om det, vi har shaket hands, og vi er venner. Jeg gikk også inn på rommet han i går og snakket med en time alene. I morgen spiller Norge landskamp. Med Jon Arne Riise, men uten Jon Carew. Jeg bryr meg veldig mye om Jon, og det jeg sa til han i dag også, at han er gutt, det er lett å bli glad i, og jeg er blitt glad i han. Han sa det samme til meg, og klart jeg skulle ønske at det ikke skjedde, at vi kunne glemme at han var her, men skjedde, og nå har jeg fått den reaksjonen jeg har fått, og jeg tror at det er best på den måten.